Er det på tide med litt større bolig, og kanskje storhage, luftebalkong og et eget uthus på kjøpet? Da har vi nå en kjempefin mulighet på Nordlandet, nærmere bestemt i Kvenberggata 18B. Her selges det nå en innholdsrik vertikaldel tomannsbolig med flott beliggenhet, stor plen og fin utsikt. Den kan by på en lys og fin stue med vedfyring og en smakfull steinlagt vegg bakom. Et moderne og fint kjøkken fra Sigdal satt inn i 2010 med hvit høyglansinnredning, integrerte hvitevarer og kjøkkenøy. Boligen har to nyere bad, og hovedbadet kan by på flislagt gulv, varmekabler, vegghengt toalett og opplegg for vaskemaskinen. Det er totalt to soverom, og et av dem kan by på skyvedørsgarderobe i speil. Under etasjen kan foruten bad fra 2012 by på et praktisk og fint kjøkken satt inn i samme år. Her finner vi også et trivelig uteområde, romslig hage med stor og fin plen og et praktisk uthus perfekt for lagring. Beliggenheten er fin med kort avstand til skoler, idrettsanlegg, butikk og flotte friområder. Ønsker du visning eller vil ha mer informasjon om boligen, ta kontakt med Tina Holtbakk på 416 41 933 eller tina@viseiendom.no.